Takk for det. Og takk Trygve for at du tør å fortelle og være åpen. For det sårbart å fortelle, men desto modigere å gjøre det. Kjære landsmøte, 2022 ble et merkverdig år. Jeg tror det blir et år vi kommer til å huske lenge. Vi opplevde den høyeste inflasjonen siden jeg var 25 år. Og det begynner jo å bli en stund siden. Og det, vi opplever også kanskje den største krisen i internasjonale energimarkeder siden 1973. I tillegg så har vi krig midt i Europa. Og krig og uro har preget hele det året vi har lagt bak oss. Norge har stilt opp både militært og humanitært for å støtte Ukraina, og det vil vi måtte gjøre i lang tid fremover. I en sånn situasjon så er det ikke så lett å manøvrere skuta. Men det er det ansvaret vi i Senterpartiet har tatt på oss. Stortingsgruppas arbeid er å være en del av det laget som skal finne veien over i smuler farvann med økt trygghet for folks hverdag. Det er en stortingsgruppe som tar jobben sin på alvor, som stiller opp og arbeider hardt med saker på ulike fagområder og i sine valgdistrikt. Jeg har lyst til å berømme stortingsgruppa for det samholdet vi har, for den tilliten vi har til hverandre, og for den åpenheten som finnes i dette laget. Det er en fantastisk flott gjeng, og de kan godt gi dem litt applaus. Hurdalsplattformen som ble forhandlet fram etter valget 2021, den står seg. Det er det kompasset som stortingsgruppa styrer etter. Vårt mål er at den skal gjennomføres steg for steg. Men vi vet at det kan ta litt lengre tid å få gjort en del av de tingene vi ønsker, nå når verden ser ut som den gjør akkurat nå. Den absolutt viktigste oppgaven vår i 2023, det er å bidra til å stabilisere norsk økonomi. Balansere ulike hensyn og dempe virkninger av høy prisstigning og av renteøkning. Den situasjonen vi er oppe i må ikke få resultere i større ulikheter i det norske samfunnet, og derfor må vi også følge nøye med på arbeidsledigheten. På tross av prisstigning og renteøkning, så er det også mye som går godt i norsk næringsliv. Titusenvis har kommet inn i arbeidslivet det siste året. Fortsatt er arbeidsledigheten lav, og næringslivet sliter med å få tak i nok arbeidskraft. Med andre ord, vi har utnyttet kapasiteten i økonomien vår fullt ut og ved så det. Når kapasiteten i økonomien er utnyttet til siste trevel, da må Norges Bank sin rentepolitikk og statens budsjettpolitikk dra i samme retning. Hvis ikke, så risikerer vi at renta øker mer enn nødvendig. Og i motsetning til tidligere kriser i 2008 eller i 2015, der du kunne dempe krisene ved økt pengebruk, så har vi nå vært nødt til å holde igjen. Vi har vært nødt til å gjøre det motsatte, og det har vært vanskelig, men det har også vært helt nødvendig. Og alternativet er vær, fordi økende rente er en trussel mot både næringsliv, kommuner og husholdninger. Norske bedrifter har om lag 1000 milliarder kroner i netto gjeld, og jeg kunne ha nevnt kommunens samlet gjeldsbyrde, eller husholdningens samlet gjeldsbyrde. Men alle forstår at økt rente kommer til å ramme hardt. Økt rente rammer også alle uansett inntekt. Den tar ikke noe fordelingshensyn, rentepolitikken. Det må finanspolitikken gjøre. Derfor har regjeringen omfordelt store beløp i høstens statsbudsjett. Mer penger går til bostøtte, til støtte til enslige forsørgere, til økt barnetrygd, til strømstøtte, til kommunenes viktige velferdstjenester, og ikke minst til skattelette til dem som har middels og lave inntekter. Dem som har hatt høye inntekter, har vært nødt til å bidra mer. Enten det er næringer med store overskudd, dem som tjener mest i samfunnet, eller dem som på grunn av den situasjonen vi er oppe i, har fått store merinntekter. Vi kommer til å bruke store summer på strømstøtte også i 2023. Derfor har vi vedtatt et såkalt høyprisbidrag til kraftselskapene, som trekker inn en del av merinntektene de har hatt i både i fjor og i år. Og derfor så må også konsesjonskraftkommunene bidra noe mer enn det de har vært nødt til tidligere. Dette er ikke enkelt. Det er slett ikke enkelt,
men det nødvendig. Jeg har merket meg at Høyre nå prøver å lage en stor historie av at denne omfordelingen betyr at vi skattlegger næringslivet mye hardere og mer uforutsigbar. Det jeg uenig i. Det synes jeg en vridd framstilling. Vi holder selskapsskatten på 22% som vi ble enige med Høyre om i skatteforliket i 2015. Formuesskatten lavere enn det var under forrige rødgrønne regjeringen. Og våre avgifter, både på elektrisitet og drivstoff, lavere enn det Høyre gjennomførte i regjering, og det Høyre også foreslo i fjor høst i sitt alternative budsjett. Og vi har ikke foreslått nær avgifter på nær en milliard kroner gjennom kjøttavgift og en helt ny, flunkende ny avgift på melkekartonger, sånn som Høyre hverdag gjør i fjor høst. Kjære landsmøte, situasjonen i Europa er på mange måter veldig sørgelig. Et slags nytt jernteppe deler nå Europa. Og det er et skille mellom øst og vest som vi ikke har sett siden 80-tallet. Et skille mellom demokratiske stater som tror på en internasjonal rettsorden, og et mer og mer aggressivt Russland. Det er all grunn til å tro at denne situasjonen kommer til å få langsiktige følger for hvordan vi forstår verden rundt oss. På det ene siden så blir allianser og partnerskap viktigere. Det siste året har vi fått demonstrert hvor viktig NATO-medlemskapet vårt er, og hvor viktig samarbeidet innenfor alliansen er. Samtidig som NATO-samarbeidet har blitt viktigere, så har krigen også vist oss betydningen av nasjonal beredskap og sivil og nasjonal kontroll. Fordi Ukraina viser oss nå hva militær motstandskraft og sivil beredskap kan bety. Det betyr noe å ha et godt nasjonalt forsvar. Det er mulig for en nasjonalstat å stå imot en stormakt, ikke bare militært, men også som et sivilt samfunn. Og jeg må si jeg er imponert over motet hos lederne i Ukraina i dag, og hos hele befolkningen i det landet. Jeg er overbevist om at vi står foran en tid der alle land kommer til å være mer opptatt av egne ressurser, beredskap, eierskap til nøkkelbedrifter og eget forsvar. Kortere verdikjeder og nasjonal produksjon kommer til å få økt betydning. Et mer bevisst forhold til egne ressurser og til infrastruktur kommer i kjølevannet av den krisen vi ser i Europa i dag. Vi er, for å si det litt sånn populært, da, i en slags post-globaliseringstid. Nasjonalstaten kommer til å bli viktigere, både for beredskap, for eierskap og for fellesskap. Senterpartiet har over mange år snakket om økt nasjonal kontroll og eierskap. Både over infrastruktur og over naturressurser. Vi har vært opptatt av beredskapslagring av korn, totalberedskapen vår, eierskap, norsk eierskap over havnene våre, til skogen våre og til andre naturressurser. Ofte har vi blitt gjort litt narr av også. Men folkens, det står seg. I kjølevannet av den situasjonen vi nå er inne i, tenk dere om vi har gjort, sånn som Høyre og FRP ønsket bare for noen år siden, solgt oss ned i Kongsberg-gruppen og overlatt mer til private, eventuelle utenlandske eiere. Jeg ser at FRP's Sivert Bjørnstad nå mener at Kongsberg er viktig å eie, men det var ikke det han mente bare for noen få år siden. Da skulle eierandeler i Kongsberg selges fortere enn svint. Heldigvis så setter Stortinget en stopper for FRP's salgstreid den gangen. Og kanskje kommer FRP en dag til sans samling, også når det gjelder salg av naturressurser. De mener jo at Meråker bruk til utenlandske eiere er uproblematisk, men skog og utmark er veldig viktig å holde på nasjonale hender, og jeg er så som trønder så stolt over at staten gikk inn og sikret kjøp av Meråker bruk, og av at vi skal tette smutthølet som finnes om at skog som er aksjeselskap kan selges uten konsesjon. La meg nevne noen andre viktige eksempler på en ny kurs i beredskapspolitikken. For jeg mener at den kommer til å bli umåtelig viktig i tida fremover. Det første vi gjorde da vi kom i regjering, det var jo å nedsette en totalberedskapskommisjon og en forsvarskommisjon. Og de kommer til å legge veldig viktig grunnlag for veldig viktige debatter i årene fremover om sårbarheten i samfunnet vårt som helhet.
Vi har nettopp behandlet en ny eierskapsmelding. Der stadfester vi at nasjonalt eierskap viktig, og at mange selskap bør være offentlig eid for å sikre nasjonal kontroll. Stortinget har råd til behandling en stortingsmelding om digital sikkerhet og kontroll. Og i den meldingen så varsler justisminister Emilie Enger Mehl en mulig søknadsplikt for oppkjøp av strategisk viktige eiendommer. Det varsles også informasjonsplikt for å hindre skjult eierskap kan brukes til uønsket innflytelse i Norge. Folkens, det legger mange lærdommer i kjølevattnet av Bergen Engines. I tillegg så har regjeringen igangsatt et arbeid for å se på sårbarheten i globale forsyningslinjer. Vi kan ikke lenger ta for gitt at globale og internasjonale marked skal forsyne oss med det vi trenger. Vi må være mer opptatt av vår egen produksjon og beredskap. Og vi skal trappe opp den sivile beredskapen vår. Jeg har lyst til å undersøke kanskje særlig i forhold til energisektoren. For nå ser vi hvor avgjørende våre olje- og gassressurser for Europa. Og vi nødt til å være en stor og pålitelig leverandør av olje og gass for mange ti år fremover. Men det betyr samtidig at vi må beskytte våre anlegg og våre rørledninger på en best mulig måte. En annen område av beredskap som Senterpartiet opptatt av og som har også fått økt betydning jo matberedskapen. Etter den kalde krigens slutt så har norsk matforsyning i stadig større grad lent seg på internasjonal handel og import. Men regjeringen og Senterpartiet vil styrke matberedskapen og ruste oss mot den usikkerheten som klimaendringer og krig i Europa skaper i det internasjonale matvaremarkedet. Matberedskap handler egentlig om veldig mye. Det handler om å ta vare på dyrkamarka. Det handler om å ha en solid løpende matproduksjon. Og det handler selvsagt også om å gjeninnføre et lager av korn. Med Senterpartiet i regjering så det her arbeidet nå med landbruksminister Sandra Borch godt i gang. Kjære landsmøte, Senterpartiet har bestandig hatt velferd og bosetting i hele landet som en rettesnor for velferdspolitikk. I perioder så føles det nesten som det ikke er noen andre enn oss som snakker om denne tematikken. Men vi skal både snakke, og vi skal gjøre noen ting med distriktspolitiske saker. Det tas små og store steg hele tiden. Og noe av dere vil noen smile av, noen vil rest på høvet av det. Det skal vi ikke bry oss om. Vi skal ufordrødent fortsette videre. Og så vet vi også at det kommer nye saker som gir motstand, som kan bety ny sentralisering. Men vi kan aldri gi opp desentralisering, den retningen som går imot et desentralisert samfunn. En av de tingene som våre politiske motstandere nå rester på høvet av, det på nye politistasjoner. Ja, la dem bare gjøre det. Vi vet at politi i lokalsamfunnet ikke setter inn på et kontor og venter på at noen skal banke på. Nei. De ute i samfunnet, de skaper trygghet, de forebygger kriminalitet. Derfor så betyr det noen ting, som Trygve også var inne på i talen sin, at vi oppretter nye stasjoner, og det betyr ikke nye bygg, sånn som våre politiske motstandere litt nedlatende prøver å si. Mange av de plassene som får politiet tilbake trenger ikke nye bygg. De trenger tilstedeværende politi, og det får de med Senterpartiet. For to år siden har vi fergeopprør. Husker jeg det? Folk langs hele kysten var opprørt over et kostbart kollektivtilbud. Nå setter vi i regjering, og vi har gjort det vi har lovt. Fergetakstene på Riks- og fylkesveinettet halvert, og alle fergesamband til øya uten fastlandsforbindelse blitt gratis. Det gjelder 65 fergestrekninger som har blitt gratis. Og nå foreslår regjeringen... Ja, det må jeg gjerne takke. Og nå foreslår regjeringen å halvere prisene på kortbanenettet på fly. For det alt for dyrt for familier i nord og vest å bruke fly. Og for mange av dem så flyet det viktigste kollektivtilbudet de har. Jeg synes det fantastisk. Ferge og fly. Tenkningen den samme. Vi må utjamne avstandskostnadene i samfunnet vårt. Fjoråret markerte et skifte i norsk landbrukspolitikk. For første gang på 10 år så ble det forhandlet fram en jordbruksavtale som også skulle bidra til å tette inntektsgap.
og det skjedde I en tid med ekstraordinært høye kostnader. Og vi skal fortsette å prioritere trygghet for matproduksjon og bønders inntektsmuligheter. Vi vet at arbeidsplassene I landbruket og I næringsmiddelindustrien noe av det viktigste vi har av fastlandsindustri I Norge. Og de viktige I absolutt alle deler av landet. Nå har Erna Solberg skrevet bok. Jeg har ikke tenkt å gi noen terningkast. Jeg ser at det noen annen som har gjort det. Jeg har ikke tenkt det. Men Erna Solberg mener at sentralisering en kraft som ikke lar seg stans. Hun ber oss om å gi opp. Sats på de store enhetene I stan. Og jeg tror dere ærlig tale. Jeg tror det sånn Erna Solberg og Høyre ser verden. Men det ikke Senterpartiets verdensbilde. Selvsagt vil sentralisering og demografi være en utfordring. Selvsagt vil det å ha nok hender og høy til å utføre alle oppgaver som skal utføres være en utfordring. Men vi må oppmuntre alle gode initiativ og all virketrang over hele landet. Det ikke sånn at folk utover I landet, enten det I Nesseby, Nesna, Lierne, Tynset, Solund eller Suldal, at de sitter med hendene I fanget. De har vilje til å utvikle næringsliv og velferd I sine lokalsamfunn, og de fortjener å bli heia fram I det her arbeidet, ikke få høre at de for små til å ha livets rett. Erna Solberg mener at det en pussig, særnorsk framstilling at sentralisering politikerskapt. Ja, sentralisering ikke bare politikerskapt, men det også politikerskapt. Det riktig at Norge har tenkt annerledes om desentralisering I mange andre land. Vi har tatt politiske grep, og de har virket. Bare se over grensa til det fylket der vi nå. Se over til Jämtland. Der har vi et bevis på at sentralisering ikke et naturfenomen, men det også politikk. De har ingen differensiert arbeidsgiveravgift. De har en helt annen landbrukspolitikk enn oss. De legger veldig lite tilbake lokalt av verdiskapning I samfunnet. Se på Ragunda kommune I Jämtland. 10% av Sveriges vannkraftproduksjon basert på kraftverk I Ragunda. Ingenting av de her verdiene legges igjen lokalt. Alt går til staten. Det politisk villa sentralisering. Norge har vært helt annerledes. Og det var litt av det Trygve var inne på. Vi har vært helt annerledes. I Norge får kraftkommunene sin andel av verdiskapningen fra vannkraften. Og det rett og rimelig. Sånn tenker denne regjeringen også om andre naturressurser. Mer av skatteinntektene fra havbruk og fra vindkraft skal legges igjen lokalt. Et offentlig utvalg som nylig la fram innstillingen sin om kommunenes inntektssystem. De har foreslått å avvikle ordninger med lokal konsesjonskraft knyttet til vannkraft. Ja, det kunne kanskje skjedd med Høyre I regjering. Det skjer ikke med Senterpartiet I regjering. Og nå har Høyre bestemt seg for nye kommunesammenslåinger. Senterpartiets syn at det løser ingen av de viktigste problemene I tida fremover. Den viktige utfordringen mangel på personell, og det blir ikke mer arbeidskraft og flere varme hender av å slå kommuner sammen. Men det kan bli mer sentraliserte tilbud for innbyggerne, mer sentralisering av arbeidsplasser og mer privatisering. Jeg ser for øvrig at Høyre lover at de går til valg på at alle høyrestyrte kommuner skal invitere til en naboprat om kommunesammenslåing. Det skal de bruke valgkampen til. Jeg synes ikke at ordfører skal bruke tid og krefter på det. Jeg synes de skal bruke tid og krefter på å bidra til god velferd til befolkningen sin. Men ettersom vi nå I Trøndelag, så ser jeg jo med spenning frem til at Høyres to ordførere I Trøndelag, på Frøya og på Frosta, skal ta nabopraten. Det blir I så fall en prat om å bli slukt av en av de langt større kommunene som de har rundt seg. Det vil bokstavlig talt ikke bli noe framtidsrettet prat for noen av dem. Og jeg tviler på om de har lyst til å ta den. Det tiåret vi har lagt bak oss har virket et tiår der den forrige regjeringen har ført en politikk som var til fordel for de store enhetene, til de folketunge områdene.
Distriktspolitiske virkemidler som bidro til aktivitet og investeringer ble fjernet eller redusert. Statlige arbeidsplasser ble sentralisert og trukket ut av distriktene. Det kommer til å ta tid å endre retning. Men denne regjeringen har startet arbeidet med en ny kurs. Vi vet at god infrastruktur er grunnlag for bosetting i hele landet, derav arbeidet med å redusere prisene på ferje og på fly. Vi har startet arbeidet med en ny rovdyrpolitikk, der du i større grad respekterer lokalsamfunn og beitenæringer. Vi vil sørge for at kommunene får gode muligheter til å sikre velferd til sine innbyggere. Vi har startet arbeidet med bygdevekstavtaler for å bidra til utvikling i distriktene. Vi skal løfte matproduksjon i hele landet. Vi vil spre statlige arbeidsplasser utover hele landet, som vi nettopp har gjort det i Vardø, og som vi nå gjør det på Steinkjer. Den utviklingen skal fortsette, fordi små forskjeller og et levende folkestyre, og det at det bor og virker folk i hele landet, det er et godt særpreg i Norge. Det må tas vare på. Det må utvikles videre. Og så har jeg lyst til å føye at det å gi folk og lokalsamfunn mer makt over eget liv og sine lokale samfunn også er en viktig vei å gå. På dette området har Senterpartiet ambisjoner i årene som ligger foran oss. Hurdalsplattformen stadfester at vi skal gi kommunene økt frihet til boligbygging og til arealplanlegging, for det er nemlig viktig å erkjenne at livet leves ikke likt over hele landet, og det må statlig politikk og statlige føringer ta hensyn til. Kjære landsmøte, jeg kan jo ikke si noen ting. Hold den innledende uten å si noe om energi og kraft. For det har preget debatten hele siste år. Og rimelig energi har vært et grunnleggende velferdsgode for norske husholdninger og et konkurransefortrinn for norsk industri. Det det som nå forandrer seg. Og det der jeg tror mange føler at en samfunnskontrakt er brutt. Noe som gjør at også mange er veldig skuffet. Derfor så må vi legge en ny strategi for energipolitikken. Vi må ha ny fornybar energi, og vi må samtidig øke nasjonal kontroll over kraftressursene. Vi må sikre en strategi for reell kraftutveksling, ikke en ren eksportstrategi. Det norske systemet med magasinerbar vannkraft skiller seg så markant fra det europeiske systemet. Norge må kunne ha kontroll over vannkraften som ressurs. Det er grunnen til at Senterpartiet var imot tilslutning til tredje energimarkedsdirektiv og til ACER i sin tid. Vi mener at mye av det vi har sagt om akkurat det også blir bekreftet i disse dager av EU-domstolen selv. Og Senterpartiet sier et klart nei til fjerde energimarkedsdirektiv. Vi kommer ikke til å stemme for noen ytterligere avgjørelser av makt til EU og ACER på energiområdet. I 2012 så sa daværende olje- og energiminister Ola Borten Moe tvert nei til bygging av private kabler til utlandet. Dermed stoppet han også det som vi kaller NorthConnect. Det første som Høyre og FRP gjorde i regjering, det var å oppheve dette vedtaket og igjen gi grønt lys for utbygging. Ja, de la til og med rette for at det skulle kunne komme enda flere private kabler. Deretter så fortsetter en lang og seig kamp for å få stoppet byggingen av NorthConnect. Senterpartiet var tydelig i dette spørsmålet. Vi ønsket ingen ny kabel, og derfor er det så godt i dag å kunne si at nå er dette kabelprosjektet begravet for en gang for all. Regjeringen har avslått søknad om utbygging en gang for all. Så har vi vedtatt ordninger som avhjelper situasjonen for folk på kort sikt. Strømstøtte er en sånn ordning. Strømstøtte til alle husholdninger og fastprisavtaler til næringslivet. Det norske samfunnet skal bruke over 50 milliarder på strømstøtte det neste året. Og det gjør vi da med en strømstøtte som er 90% over 70 øre. Enkelte vil heller ha makspris, eller nedskrivning som noen kaller det, men nedskrivning er bare et annet uttrykk for en makspris der du subsidierer alt over en viss pris. Jeg må si at jeg er imot det, av flere grunner. Den første er økonomisk.
Fordi avhengig av spotprisen så kan det komme til å koste mange titals milliarder kroner. Og jeg tviler på at du kan gjennomføre et sånt tiltak uten å være nødt til å prioritere ned, uten at det går utover overføringer til andre, enten det kommuner, landbruk, sykehus eller annen velferd som staten også har ansvar for å sikre. Den andre grunnen at jeg mener som samfunn så må vi lære oss å bruke energi mer effektivt. Og makspris fjerner stimulansen til energisparing. Det mener jeg at vi ikke er tjent med. Jeg mener at sånn kan vi ikke holde på heller når vi vet at det kommer til å kunne bli knapphet på strøm i vårt nasjonale marked, også om noen år. Så jeg synes det alvorlig og viktig at det norske samfunnet også tar det ansvaret det at vi bruker energien effektivt, at vi såpass nøkteren som det mulig å være, uten at det går utover velferden til folk. Men da kan vi ikke innføre en makspris. Men mest, det må du gjøre en klokke, men mest av alt, for det jeg lyst til å si mest av alt, så det også det at jeg synes at vi nå skal fokusere på en annen ting enn akkurat makspris. Jeg synes vi må fokusere mer på arbeidet for langsiktige systemendringer enn vi skal fokusere på diskusjoner om makspris. Vi har stoppet kabler, ikke sant? Vi har innført viktige tiltak, men vi mangler noen grep som gir systemendring og som bidrar til økt nasjonal kontroll over kraftmarkedet. Og flere grep for å kunne oppnå det har jo vært fremme i debatten. Å etablere et eget prisområde for utenlandskablene og dermed skille prissettinga på det nasjonale markedet og internasjonale markedet er jo en mulighet. Å innføre eksportbegrensninger når flereårsmagasinene våre er under medianfylling er en annen mulighet. Å ta kraft av børs- og spotmarked og selge det på kontraktsvilkår er en tredje mulighet. Jeg er åpen for alle de her tiltakene, men jeg vet ikke hvilke av tiltakene som kan virke best. Derfor så mener jeg også det rett at de blir gjennomgått. Og det det såkalte ekspertutvalget som vi har oppnemt skal gjøre frem til oktober. Og jeg mener vi bør ta oss den tiden ikke bare til å vite hvilke tiltak som vi ønsker å verksette, men også hvordan de faktisk virker. Kjære landsmøte, Senterpartiet og den regjeringen vi en del av har startet arbeidet med en ny kurs. Vi tar steg for steg og vi håndterer samtidig store utfordringer i verden omkring oss. Noen gang kan det føles som det to steg fram og ett tilbake. Men retningen er klar. Og vi er målbevisst. Regjeringens viktigste jobb å utjevne sosiale og geografiske forskjeller. Brems prisvekst og sørg for at flest mulig i arbeid. Klarer vi det, kan vi komme helskinnet gjennom den brottsjøen vi nå midt oppi. Men en sånn styring krever måtehold. I offentlig pengebruk, det krever noen tøffe prioriteringer, og det krever at dem som har mest i samfunnet må bidra mer til fellesskapet. Så det ikke enkelt, kjære landsmøte, men det den veien der vi må gå. Og så må de huske, kjære Senterpartivenner, at det her egentlig handler om en hel samfunnstenkning. Det desentraliserte Norge det bankende hjertet i vår samfunnsvisjon. Og det står vi rakrygget for både når det solskinn og når det storm. Både når det enkelt og når det vanskelig. Å vareta hele det her landet Senterpartiets mål. Og vi akter ikke å gi opp en sånn kamp bare fordi utfordringene nå akkurat har blitt tøffere enn jeg i virre tidligere. Så folkens, de har jeg lyst til å ta med dere, at de skal ta med dere på det landsmøtet. De må se til å tørke tårene og knytte noe vann, som kvinnebevegelsen sa på 70-tallet, for vi har en jobb å gjøre for å utvikle hele det her landet. Nedtellingen til høstens kommunevalg har startet. Vi skal bruke månedene godt frem til valget. Vi skal stå skulder ved skulder med hverandre, og støtte våre flere tusen listekandidater som har tatt på seg et viktig ansvar. Vi skal gjennomføre en knallsterk valgkamp, som betyr at Senterpartiordførere over hele landet kan fortsette sitt gode arbeid.
Vi har nemlig politikken. Vi har dyktige kandidater. Vi har solide lister. Vi har det gode laget vi trenger. Nå det bare, som han gutten i reklamen sier, nå det bare å gønne på godt landsmøte.